Da har vi tatt en tur til Porsgrunn. Vi besøker Estlandhjelpen her I Evangeliehuset I Porsgrunn. Og ved siden av meg så sitter en kjent person, Rune Larsen. Du har vært her og holdt et foredrag. Du artist, du synger og spiller, men du har en hjertesak også, og det har vi hørt litt om nå, dette med avholdssaken. Det ikke så mange som snakker om det lenger nå, men du gjør det. Jeg gjør det. Jeg har erfart som gammel dansemusiker at alkohol gjør ting med unge mennesker som ikke så veldig bra. Og så jeg har reist rundt I 25 år og snakket om dette I menigheter, på menighetsfakultetet, I ungdomsklubber, ja, hvor som helst det der de inviterer meg. For jeg synes det er en sånn litt tabubelagt sak, fordi man skal ikke snakke om sånne ting, man skal være hyggelig og kul og sånt. Mens jeg føler at dette det største sosialmedisinske problemet vi har I Norge. Og der må vi, I hvert fall som kristne, må vi adressere det. Og du nevnte noe om at det faktisk menigheten som kan være den største utfordringen. De kristne selv kan være en stor utfordring I dag. Jeg tror nok heldigvis at det fremdeles, I hvert fall på Vestlandet, det flest kristne som ikke drikker. Men jeg merker det I studentmiljøene I Bergen og Oslo, så dette på full fart inn, og man ønsker å markere at de har sin kristne frihet til å gjøre dette. Og det har de jo. Og jeg har ikke noe dekning I Bibelen for å si at det synd å drikke alkohol. Men jeg kan ikke forstå at vi som kristne kan lukke øynene for at så mange mennesker lider under den svøpen som alkohol representerer. Og hvis vi mener noe med nestekjærlighetsbudet vårt, om at vi skal hjelpe disse mine minste, så kan ikke vi lukke øynene og si at så lenge jeg fikser å drikke, så bryr jeg ikke meg om mitt eksempel kan føre andre til fall. Så jeg mener vi har et ansvar. For det vel kanskje sånn noen steder I menigheter, så hvis det en kultur med at man kan ta seg en liten vin eller et eller annet, og det kommer da folk som har det problemet inn I en menighet, så bør du vel kanskje kunne føle seg trygg på det? Jeg snakket med noen fra Evangeliesenteret en gang, så sa de at tidligere så kunne de sende folk tilbake til mange menigheter I Bergen, etter at de hadde gått gjennom et slikt rehabiliteringskurs hos de. Det var de usikre på om de kunne lenger. For nå var alt blitt så normalt. Altså normalt å drikke alkohol. Og mange kristne kan drikke med måte, altså I betydning av at de ikke har noe særlig beruselse over seg. Men jeg liker ikke begrepet måtehold I det hele tatt, fordi at vi legger I det vi ønsker. Altså alle som drikker kan si de drikker med måte. Jeg traff en gang en svært alkoholisert mann på torget I Bergen. Jeg var sammen med en prest da. Og han pleide ikke å prate med, for jeg gir meg tid når de kommer hen og vil prate. Han var svært alkoholisert. Og så etter han har pratet litt med meg, så sier han til presten at «Ja, jeg vet at Rune ikke drikker, men drikker du?» Og presten han sier, for han kunne si han var prest, han hadde bit snitt på seg. Så sier presten, ja, jeg drikker med måte jeg da. Og så sier han, berusede venn min, ja, det gjør jeg også. Og det kan gå til henne, han i hans øyne trakk han med måte. Kanskje han ikke trakk rødsprit eller barbervann, så mange gjorde det på standkajen. Derfor måteholdsbegrepet som begrep helt uten verdi. For det er så relativt. Så jeg... Men det klart at hvis en menneske drikker et glass vin en gang I måneden eller noe sånt, så... Og hvis alle hadde drukket sånn, skulle jeg ha drukket. Men det jo ikke det som tilfelle. Flere og flere får problemer med alkohol. Så du mener at menighetene I dag burde rett og slett skjerpe seg litt og fokusere på at vi skal være vår brors vokter, også de svake, de som har problemer med rusmidler? Ja, jeg synes nok det. Jeg synes at Paulus sier jo at vi er fri til alt, men ikke alt som gavner. Og når jeg ser hva alkohol gjør med mennesker, så ikke det alltid det gagner å gjøre det. Og da må vi velge nytelsen av et deilig glass vin til god mat, eller en iskald pils en sommerdag. Jeg ser jo at det kan være hyggelig. Jeg har ikke noe problem med å se det. Men vi villige til å oppgi det, hvis vi tror at vårt eksempel kan hjelpe mennesker som har problemer? Du bruker mye av tiden din på å snakke om dette her. Hvordan blir det tatt imot? Jeg opplever at det blir tatt godt imot, og jeg har opplevd, jeg var på UL, altså, misjonssambandet sin,
sitt sommerstevne for ungdom for 2 år siden, og ble veldig oppmuntret. For da kom det så mange unge mennesker hen til meg etterpå og sa det at vi har ikke tenkt på det på den måten som du sier, for vi har tenkt at så lenge vi ikke har problemer, så kan vi sikkert drikke litt med måte. Men nå ønsker vi å være solidarisk med de som har problemer. Så vi ønsker å være en motkultur. Og det var, og jeg var på Krikk og snakket med ungdommen der, og det samme opplevde jeg der, at når de bare slipper den teologiske debatten, altså jeg sier jo helt tydelig at jeg har ikke dekning i Bibelen for å si at det er synd å drikke alkohol. Altså, Jesus drakk vin, og det var vanlig på den tiden og sånn forskjellig, men det jeg har dekning for å si, det er at, som Paulus sier, at er du villig til å oppgi et gode av hensyn til din svake bror? Enten det er noe mat av forskjellige sorter, eller det, så, og det er det jeg utfordrer folk på. Så slipper jeg den debatten om hvem som har flest bibelsteder på sin side. Så, og det vil jeg fortsette med.